Vi blir stadig minnet om at vår jord ikke har falt helt til ro ennå. Sist var det jordskjelvene i Orleansville i Nord-Afrika. For omtrent et år siden ble de joniske øyer i Hellas ramt enda hardere. 20 000 hus ble ødelagt. Norge tilbød seg å hjelpe Hellas i ulykken, og 47 feriehus pluss 3 barnehjem ble sendt nedover. Arbeidet med reisingen av disse husene på de joniske øyer er nå praktisk talt ferdig, og bildene viser at det går i stort tempo. Ingeniør Stavestrand fra Norge er med under monteringen. Hustypene er lette å sette sammen, men likevel blir de nye hjemmene meget solide. Det er den norske stat som har gitt den greske stat disse husene som gave, og de settes opp helt og holdent etter norske metoder. Mellom 150 og 200 husville får på denne måten nye hjem.